Hender det at du føler deg som Super Mario? Da jeg spilte Super Mario opp igjennom, så hendte det jeg kom til et punkt der jeg bare ikke kom videre. Uansett hvor mange nye sjanser jeg fikk, så hjalp det ikke. Jeg kom meg ikke forbi det punktet. Jeg satt fast i et mønster. Jeg trengte mer enn bare nye sjanser. Jeg trengte en helt annen måte å løse det på. Jeg står nå i kirkestua i Holmlia kirke. Dette er et rom for nye sjanser. For her møtes hver uke AA, anonyme alkoholikere. Det som imponerer meg aller mest med AA, det er trofastheten. For hver tirsdag kveld, enten det er julaften, 17. mai, hva det skulle være, så er det noen som møtes her. Og da møtes folk for å kjempe for å komme seg ut av fastlåste mønstre. For å gi hverandre nye sjanser. Men også for å erkjenne at det meste klarer vi ikke alene. Og det oppsummeres godt i sinnsrobønnen, som brukes mye i AA, som henger her på veggen i kirkestua. Gud, gi meg sinnsro til å godta de ting jeg ikke kan forandre. Mot til å forandre de ting jeg kan, og forstand til å se forskjellen. Det gamle testamentet i Bibelen er en lang fortelling om hvordan Gud igjen og igjen gir israelsfolket nye sjanser, men hvordan de likevel sitter fast i sine mønstre. Som Super Mario, de kommer til det punktet der det bare ikke går å komme videre. Noe annet og nytt må skje. La oss se på noen eksempler. Det er denne store historien som Lukas kobler seg på når han skriver sitt evangelium. Han går rett på, men på en litt subtil måte, som vi i dag gjerne ikke får med oss. Han skriver: «Mange har forsøkt å gi en fremstilling av det som blir oppfylt iblant oss. Det er et hint om at alt han nå skal fortelle er oppfyllelsen av en større historie. Han sier på en måte: «Ok, dere har alle sett de originale Star Wars-filmene. Nå skal jeg fortelle hvordan alle de trådene i de første filmene ble samlet videre.» Og mange av de første tilhørerne ville med en gang gjenkjenne mønstrene fra den opprinnelige historien i det Lukas forteller. De kjente de originale Star Wars-filmene ut og inn for å bli i det bildet. Men vi i dag gjør jo ikke det. Derfor prosjektet Les Lukas. Og vi trenger å lese bibelteksten i sammenheng for å få øye på de lange linjene, både i selve Lukas-evangeliet, men også se den enda større historien som Lukas kobler seg på. Derfor altså leslukas.no. Du kan melde deg på, få gratis bok på døra. Du kan høre tekstene lest på podcast av lokale tekstlesere. Bli med på Zoom-samling og lese sammen. Se animasjonsvideoer, Bible Project oversatt til norsk. Og du kan se søndagssnutter sånn som dette. Og denne uka så leser vi sammen Lukas kapittel 3-6. Og poenget i disse kapitlene er at vi ser at Jesus går inn i de sjansene som Israels folke fikk i det gamle testamentet. Lukas drar opp den gamle historien, minner om alle sjansene, en etter en, som Israels folke fikk, men feilet. Men at Jesus går inn og oppfyller det kallet som Israel fikk. La oss se på fire eksempler på det. I 2. Mosebok så fører Gud Israelsfolket ut av slaveriet i Egypt og ut i ørkenen. Og på vei her så inngår Gud en pakt med Israelsfolket. Og det er uhørt. Det er noe som aldri har skjedd før. Det er ingen andre folk rundt dem på den tiden som drømte om en Gud som fant på noe sånt. For en pakt betyr at Gud selv involverer seg, binder seg til folkets skjebne. Litt som et ekteskap. Det som skjer med deg, det kommer til å angå meg på det dypeste.
Men i stedet for å bli overveldet og takknemlig, så bryter Israel pakten den aller første sjansen de får. Mens Moses går for å hente tegnet, det synlige tegnet på pakten, tavlene med de 10 bud, så blir Israels folket utålmodig og bygger seg en ny gud, gullkalven. Det er liksom en brudgom som stikker av med en brudepike mens bruden er på vei for å hente en vigselsattest. Men Jesus, han ble også ført ut i ørkenen. I 40 dager, som et ekko av Israels folke som er 40 år i ørkenen. Som Israels folke så blir Jesus også fristet til å tvile på pakten, på relasjonen til Gud. Er du virkelig Guds sønn? Spør djevelen. Men i motsetning til Israel så stoler Jesus på at pakten med Faderen holder. Neste eksempel. Israels folke får en ny sjanse. De ledes ut av ørkenen inn i det lovede landet. De skal få etablere seg i et godt land som et folk som lever i fellesskap med Gud. Og den symbolske starten på denne nye sjansen, det er at de krysser over Jordanelven. Men igjen så tar det ikke mange kapitlene før det går skikkelig galt. I Lukasevangeliet kapittel 3 så er det Jesus som går til Jordanelven. Han døpes der av døperen Johannes. Og på den måten så viser Jesus et tegn på at det er på nytt åpnet en vei inn til det gode og det lovede landet. Enda en ny sjans. Israels folket får slå seg til i dette landet, men de kalles til å bli et folk som skal bli til velsignelse, ikke bare for seg selv, men for alle folkeslag, for hele verden. De skal elske innflytterne i landet, ta vare på de fattigste blant dem. Men igjen så går de seg fast i mønstre som alle andre folk rundt seg. Også de vil hevde seg på bekostning av andre. De fattigste blant dem lider, makta rår. Jesus i kapittel 4 hos Lukas, han drar hjem til der han har vokst opp, til hjemmenigheten sin i Nazaret. Og det er grunn til å tro at dette var en ganske nasjonalistisk nybyggerlandsby, litt som det finnes settlements i dagens Israel. Og midt i denne konteksten så drar Jesus opp visjonen om at Gud er en Gud med omsorg for alle folkeslag. Men noe som i denne menigheten vekker enormt raseri hos hans gamle naboer. Israel får stadig nye sjanser til å bli det folket som de er kalt til å være. Israels folke består av 12 stammer som skal bli dette annerledes folket. Men mønstrene er fastlåst, de kriger med hverandre og med andre, og det ender med at til slutt alle 12 stammene havner i eksil. Men Jesus forkynner at historien er ikke slutt. Jesus går videre og kaller folk til å bli med på oppfyllelsen av Guds lange og store historie. Og mange blir med, men Jesus kaller og velger ut spesielt 12 stykker som oppfyllelsen av de opprinnelige 12 stammene hos Israel. De 12 velges ikke ut fordi at de er spesielt flinke eller visjonære eller deler de samme grunnverdiene. De er også rykende uenige. Men de er et symbol på Guds trofasthet. Gud opprettholder den pakten, det ørkenbryllupet, selv om motparten ikke alltid besvarer. Historien Lukas forteller videre om disse 12 disiplene. Det ligner til forveksling på Super Mario, eller på oss. Enten på AA eller ellers, som sitter fast i våre fastlåste mønstre, som kommer til punkt der vi bare må tilbake til start igjen. Men Lukas forteller om hvordan Jesus har tenkt å bryte det mønstret, men det på en ganske sjokkerende måte. Men det kommer vi tilbake til neste uke.